Ja, vi har ikke tatt fram kammen i dag til guttene som brenner ned i huset her. Skulle gjerne hatt den. Hvorfor driver dere og brenner ned hus? Kan ikke dere slokke branner og holde hus? Nei, men vi trenger øvelse, og da er det ideelt for oss å ha et helt objekt som dette her er, et helt hus å øve på. Så vi øver røykdykking, og det er et krav at vi skal ha et visst antall røykdykker i løpet av året for å være godkjent røykdykkere. Så det er grunnen for at vi driver med dette her. Det begynner tidlig til morgenen, og ryker av ryggen din. Hvor mange ganger har du vært ut av inn av huset før det lot det brenne? Ja, jeg er vel en av de som har vært minst ut og inn. Jeg har vært tre ganger, så de andre har flyttet ut og inn gjenninger her. Så det er de som har øvd mest. Ja. Hva er det konkret øver på når dere driver røykdykking inn i et sånt objekt? Det er slokketeknikk der vi kan se brannbildet, at vi da øver oss på å kjenne igjen en brann, for å si det sånn. At vi blir kjent med situasjonen og kan øve på det. Nå begynner det å bli varmt bak her, og det smeller ganske bra. Hva er det som smeller? Ja, nå er det taksteina som bare eksploderer på grunn av varmen. De har vært kalde og ligger på taket, og nå får de enorm oppvarming. Og så er det, ja, det er som en børseskudd bak her. Hvor mange sånne hus brenner ned i løpet av et år? Ja, vi prøver å få opp til fire hus etter hvert vaktlag på Larvik. Det er liksom kravet å ha en varm øvelse i året. Og får vi hus, så er vi veldig glad for det. Da. Det blir veldig virkelig snart.